Velkommen. Vi skal i denne filmen se om vi kan komme fram til en formel der vi kan beregne det n-te leddet i en geometrisk tallfølge. La oss skrive opp et eksempel på en tallfølge. 1, 2, 4, 8, 16 og så videre. Hvis vi ser her nå, så dobler vi verdien for hver gang. Så hvert ledd her, det er leddet før ganget med 2. Da sier vi at kvotienten er lik 2. Det skriver vi ofte da som k lik 2. For å finne den kvotienten, da kan man ta et hvilket som helst ledd og dele på leddet før. Så hvis vi for eksempel tar 8, og dele på leddet før, som er 4, så får vi 2. Samme kan vi gjøre ved å ta 16 og dele på 8, eller 4 og dele på 2. Så det vil alltid være slik at hvis vi tar ett ledd og deler på det før, så vil vi få kvotienten hvis vi har en geometrisk tallfølge. Det betyr da at ledd nummer n, an, i en geometrisk tallfølge, det er rett og slett gitt ved leddet før, ganget med kvotienten. Og la oss nå se om vi kan komme fram til en formel, en generell formel for det her. Og da setter vi opp litt systematisk. Og vi sier nå at det første leddet, det har verdien a igjen. Så sier vi at ledd nummer 2, det har verdien til leddet før, nemlig A1, ganget med en kvotient K. Ledd nummer 3, det har verdien til leddet før, nemlig A2, ganget med K. Men nå vet jo vi at A2 er A1 ganget med K, så da erstatter vi A2 med det som står der, slik at vi da får at A2 skriver vi som A1 ganget med K. Da er dette her vår A2, og så skal vi gange med K. Og K ganget med K, det er K i andre. Så dette her blir A1 ganget med K i andre. La oss fortsette. A4, det må jo være leddet før, altså A3 ganget med K. Nå vet vi at A3 er det samme som A1 ganget med K i andre. Så dette her skriver vi som A1 ganget med K i andre ganget med K. Altså A1 ganget med K i tredje. Og slik kan vi fortsette. A5, det er jo A4 ganget med K, og A4 har vi akkurat funnet ut, det er A1 ganget K i tredje. A1 ganget med K i tredje ganget med K, altså A1 ganget med K i fjerde. Og slik fortsetter det. Og hvis vi da ser på hva vil det n-te leddet være? Jo, det vil være, hvis vi fortsetter på samme måte som vi gjør, det vil være A1, altså det første leddet, ganget med K, opphøyd i en n som er da 1 mindre. Så der ser vi at n lik 5, der er eksponenten 4. N lik 4, så er eksponenten 3, og så videre. Så k-en skal opphøyes i n minus 1. Så her har vi en generell formel for å beregne
verdien av ledd nummer n i en geometrisk tallfølge.